Radiobølger de sprer seg utover i alle retninger fra en vanlig senderantenne. Og for MF- og HF-frekvenser, altså frekvenser som er under 27 MHz, så vil deler av de her radiobølgene avbøyes og følge jordkrumminga. Og det gjelder i størst grad MF, altså de lave frekvensene, 2, 3, 4 MHz. Det kalles for jordbølger, altså når bølgen avbøyes og følger jordkrumminga. MFHF radiobølger de kan også reflekteres i lag med elektrisk ladede partikler i ionosfæren, det vil si lag som er en sånn 40-400 km opp fra bakken. Og så kan de her radiobølgene reflekteres og sprette mellom jordoverflata og ionosfæren, altså disse lagene. Og det kalles rombølger, sånne bølger som hopper opp og ned. Rekkevidden til MF den avhenger av frekvensen man bruker, effekt for utsendelse, når på døgnet det, og mye mer. Men på dagtid med jordbølger, altså den bølgen som følger jordkrumminga, så kan man forvente i størrelsesorden 150 nautiske mil rekkevidde, mens på nattestid så bør man forvente mer enn 400 nautiske. Altså vesentlig lengre rekkevidde enn med VHF. HF-rekkevidden den varierer også enormt med hva slags frekvens man benytter, tidspunkt på døgnet, årstid, effekt for utsendelse, atmosfæriske forhold og en rekke andre faktorer. Generelt sett så kan man si det at høyere frekvenser, altså 16, 22, 25, har lengre rekkevidde. Mens over gunstige forhold så kan HF ha global rekkevidde. Så det er mulig å snakke med noen på motsatt side av jorda med de gode forhold på en HF-frekvens. Vi skal prøve å illustrere det her med bølgeutbredelse. Vi ser for oss en par sånne lag i atmosfæren, eller ionosfæren, lag med elektrisk ladede partikler. Og så har vi da en rekke forskjellige radiosendere og mottakere plassert rundt omkring på jorda. VHF og UHF, de følger line of sight, altså de går i rett linje. Ingen avbøying. MF, der har vi en jordbølge som avbøyes til en viss grad. Og det vil si at den kan få lengre rekkevidde, sånn som vi ser på den grønne der. HF så blir det mer komplisert. Vi skal se en HF-rombølge med en refleksjon i ionosfæren. Det vil si signalet går opp, reflekteres i et lag i ionosfæren, og så går det ned og treffer en mottaker som er langt unna. Brytningsvinkel med ionosfæren avhenger av frekvensen, sånn at du må ha den rette frekvensen for å treffe en mottaker som er så langt unna. Og det skal vi se, en rombølge, en refleksjon, men feil frekvens. For da får du en annen refleksjonsvinkel, og dermed så kan signalet da treffe feil sted. Så det å justere frekvensen på HF og forsøke forskjellige frekvensbånd for å oppnå kontakt er viktig. Vi skal også se et eksempel på HF-rombølge med flere refleksjoner, og da ser vi hvordan signalet reflekteres mellom jordoverflata og laget i ionosfæren før det til slutt treffer mottakeren her borte. Og med sånne forhold så kan man oppnå global dekning hvis det er veldig bra forhold.